Og så skal vi til et nummer som var en favoritt med publikum, med de som jobbet her, artister, alle syntes dette var moro. Og det, vi skal tilbake til en tid hvor det var en stor debatt som engasjerte kjente og kjære artister og kjente personer. Er dere klare for finale? Og nok en gang, ta vel imot Rune Andersen! Vi har vært vant til artister som spiller til inntekt for ditt, og artister som spiller til inntekt for datt. Men her i kveld så spiller artistene til inntekt for ulv. Så jeg setter over til deg, jeg, Ole Paus. Ja, ja, tusen hjertelig takk. Ja, ja, men det vil jeg si, så vidunderlig vakre og varme mennesker. Så da sier jeg, og her står jeg, hudløs, ydmyk, avkledd og naken i all min vokale armod og fattigdom. Og jeg skal ha det beste evne forsøke å formidle mitt og vårt bidrag til artister for ulv. Ja, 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 jeg har skrevet en kort tekst og mange av det. Den er veldig, veldig kort, og river ikke det helt tatt. Men det er jo grenser for hva jeg kan levere når jeg ikke får noe for det. Bjørn Eidsvåg og Jonas Fjell har satt en aldeles nydelig melodi til. Og i tillegg har vi fått støtte fra fondene for utdøende kunstnere. Ja, så her er Janke høyt under taket. Og om disse kunstnere befinner seg i himmelen eller helvete, spiller for så vidt ingen rolle for meg. Da kan du begynne, Jonas. Vær så god. Du kom til landet som en flyktning da du kom. En fremmed uten ord, med mange lidelsen er lang. Ulver i snøen har sin egen sang. Jeg satt forlatt og snur et sted på Elverum. Elverum, du sa, bli hos meg, ellers kommer jeg og tar deg. What it's all about.
wolves I've loved before. They're howling in and out my door. I'm glad you came along. I dedicate this song to all the wolves I've loved before. The food I say you'll eat. Valiant a good master be vandan. Valiant some soupene, some rattene, some grippene, some nazistene, some rasistene, some trotskistene, some kalvinistene, some mopedistene. Hei, hallo, hei. Det et fantastisk engasjement og veldig, veldig bra trøkk, altså. Men dette blir feil, fordi at dette skulle være en sang for ulven, ikke sant? Ja. Ikke sant, Halvstam? Jo. Det du bare synes, jeg var bare... herregud! I love you! Herregud! Er det herregud? Når landet kjøtt ligg slemt ut over landet... Nei. Jeg faktisk enig med Afselius, altså. Jeg har lest mye i Bibelen. Og det står mye i Bibelen om Guds lam. Men så sier en dritt om Guds ulv. Ok, da er vi enige om at alle dyr er ålreite. Men noen dyr er mer ålreite enn andre. Vet du hva? Vi snur. Vi går for sauen. To all the sheep I loved before, they're jumping on my bedroom floor. I'm glad you came along. I have slept so good so long. I've never slept so good before. I think can go to. Så jeg faktisk det. Na-na-na-na. Se, kjær publikum, lammel er revet i sjong. Affa for havdyrets held. Se, har blitt ulvemann. Livet ofte det siste man har om lyd. Kom nu. Kaffen klar. Fire søer i bykje. Et nyfødt lam i nyene. I Fredrikstad. Hans mor var et mandanuet. Jeg mener hans far, han var en streifende ulv. Wow. Hva blir det nu? En bastard. As a snowflake. Cold and gray is a morning, and my little baby wolf is born in my Oslo. And his mama cries, oh! 'Cause if there's one thing we don't approve, is another bastard wolf to move into Oslo.